5, 4, 3, 2, 1. Der går de fremover, og vi ser jo helt klart at denne Confusion 3 ligger veldig, veldig godt an. Den har en enorm styrke, som vi ser med alle roerne. 2, 4, 6, 8 roere og en styrmann. Vi har altså da allerede en som er på vei ned her. Og er det da en ukjent starter for meg, denne ene her, eller er det da den som ligger nå allerede nede? Den har altså ikke jeg på mitt program. Men den er jo tydeligvis en outsider som ikke kommer så veldig langt. Vi ser at den første der, båt nummer tre ligger jo helt klart best an med mobil og en foreløpig annenplass. Når mobil blir forbikjørt av denne eksotiske kvinnegjengen som nå ligger på annenplass. Det er et stort sprang her, og det er en klar favoritt i denne fartsbygde flåten som ligger først an. Det går litt senere bakover her, og vi har en liten etterhenger her som sikkert er glad for den bare skal 100 meter og ikke 200. Og der kommer de er nesten for suverene dette her. Jeg lurer på om vi skal foreslå om vi skal ta en runde til. Nei, vi skal ikke gjøre det. De går da ut og hørte det i egen klasse, som vi ser der altså. Dette her er jo åtter med styrmann, så det er liksom det, en helt spesiell klasse. Men vi skal allikevel, her som de suverent padler inn til å passere streken, der får du en skikkelig applaus som beste speedboat. Det er helt opplagt. Og så skal vi alle andre følge den nådesløse kampen som foregår der ute mellom mobil og jentene fra Vågens juvel. Så nå har rundet bøyen, har masse problemer med det, og nå prøver å kaste den over i riktig retning igjen. Mobil ligger godt an foran. Vi ser at vår drage er på vei ut, og de tar en liten oppvisningsrunde her, ja. Vi må kanskje si at den andre båten her borte har sprukket allerede, den ene lille hvite flåten her. Her er det, men de står jo på da, de forsøker i hvert fall, det får man si er tappert. Og her kutter de andre tvers over. Jeg vet ikke hva jeg skal si til det, om vi skal godta den der kuttingen der. Vær forsiktig, her kastes det ting på hverandre. Det er helt klart et internt opplevelse som er på gang. Man blander fles oppi. Det er mer raketter og bomber og det hele. Hvis jentene nå står på i Vågens juvel, så klarer de å komme seg forbi og til en helt annen plass, mens disse fumler bort hele seieren med en voldsom krigføring. Dette er ting som ligger langt tilbake i tiden, som de nå tar opp og blir ferdig med, ser ut som. Mens Vågens juvel sniker seg på utsiden her, rundt og padler på, stå på jente, det er en åpen annenplass klar her, hvis nå mobil ikke får ut fingeren igjen, det gjør den der. Og de andre har tydeligvis da ikke noe videre behov for å komme rundt bøyen, det ser vi jo. Dommerne skal ikke få det store problemet, tror jeg, hverken med Kåre beste kostyme eller morsomste. Vi har jo en ren fiasko rett foran oss også da. Der hvor man prøver å overleve så godt man kan. Her henger vi på. Gråtevikar kommer som har livet på slutten, men mobil ligger hard i stand. Men jentene har nå samlet seg og skjønt at nå gjelder en annen plass. Og dere skal altså ikke, dere skal inn forbi bryggen. Dere skal ikke til bryggekanten, men dere skal forbi bryggen. Det er like fordi de går på skjær der borte. Og her har vi da. Det er førsteplassen som er ute og prøver å ødelegge for andreplassen her. Det kan hende at det kan bli en diskvalifikasjon av førsteplassen hvis de ikke nå lar de få lov til å konsentrere seg. Men der går mobil inn til andreplass. Og med et visst handicap så er nå Vågens juvel på vei inn til en tredjeplass. Så går vi da Greenpeace, som den står på siden her, som da har tydeligvis da ikke forstått reglene i konkurransen og er diskvalifisert for urent drav der ute. Nummer tre er inne. Vi gir også din applaus. De har nå tenkt å ta igjen på den andre båten. Det er helt tydeligvis bare hevnmotiv som har vært ute at vi er ute i hele tatt. Men de arbeider seg jo fremover. Dette kan jo bli en senking, dette her. Hva sier vi til det, tror jeg? Som dere
hvis vindebåten blir senket unnskyld, av nummer start nummer 5, de har målt på, de er vel ikke enkelt start nummer 5, men de har det selv i hvert fall der. De har pumper ombord og noe ekstra utstyr som sikkert ikke er tillatt ifølge reglene, men nå begynner de altså igjen å ta igjen. Og jeg vet ikke hvordan det går med den borteste fiaskobåten, ja, som gikk da ned, men de er fremdeles da midt i havnebassenget og svømmer iherdig efter forskjellige løsnevattene som ligger og flyter. Dratt med seg den ene flåten og den andre. Og der kommer vi inn altså med, nå er snart Vipers inne, men de har jo ikke vært rundt på øyen, så det er veldig interessant. Vi har fått en førsteplass, og vi har fått en annen plass, og vi har fått en tredjeplass. Vinner av hurtigrese var, som dere så da, Total Confusion 3. Det var ingen tvil om at det var beste båt. Mobil kom da på nummer 2, og Vågens Juvel som en bra tredjeplass. Hva dommerne ville gjøre når det gjelder morsomme kostymer og morsom båt, og eventuelt fiaskobåt, så er det den som ligger i sjøen fremdeles, antar jeg. Så vil da kunne regne med en premie for å klare å komme hele 4 meter fra bryggekanten før den gikk ned. Det var jo godt gjort. Og da synes jeg at det publikum som har vært frem fortjener å gi de som har vært med i rese et skikkelig applaus. Da gjør vi det, mine damer og herrer. Og da trekker juryen seg tilbake for på denne måten å finne ut av hva de skal gjøre med resten mens de forskjellig da nyter badetemperaturen her inne i vår. Vi takker for oss så lenge her, og premieutdelingen skjer altså i kveld. Når det gjelder trekning av gevinster på programmet, så annonseres det 31. august i Stavanger Aftenblad, så vidt jeg vet. Takk så lenge! Nå står jeg her med Olav Gjellestad. Kan du fortelle litt om dette arrangementet her? Ja, dette arrangementet det er 50 gang det går av stabelen, og det er andre året det går av stabelen i regi av Civitan og Civitan-klubben i Stavanger-området. Hva er formålet med dette her? Det... Ja, formålet det er humanitært. Det er å samle inn penger til et humanitært forhold her i byen. Og i de 5 årene vi har holdt på, så har vi samlet inn penger til at det avlastet kommer borte på Hundvåg, hvor kommunen har stilt gratis disposisjon. Vi har nå fått en fin konto, og vi vil gjerne ha mer på den kontoen. Der står vel bortimot 700 000 på Josefet nå, og vi ønsket oss å oppnå 1 000 000 før vi da sjaltet over på et annet humanitært prosjekt. Civitan det er jo en internasjonal humanitær serviceorganisasjon, bestående av menn og kvinner som ønsker å gjøre noe for samfunnet. Vi er fullt på det rene med at det offentlige kan ikke overtale og gjøre alle de oppgavene alene. Det trengs hjelp fra de forskjellige organisasjonene. Og vi har et motto i denne i klubben vår som heter at få en bedre samfunnsånd. Kan hvem som helst delta i dette løpet her? Eller er det ja, hvem som helst kan delta i dette løpet her. Det kan de. Og vi skulle ønske det var flere som deltok i løpet i år. Det var i grunn av ikke flere, men på grunn av forskjellige omstendigheter så har det skjedd det at det har blitt en del frafall. Det er litt synd altså, for vi ønsker også å skape en festdag på byen, og pluss for de som er med på selve flåteløpet. Holder du på med dette her i hele landet, eller er det bare her Nei, i Stavanger? Nei, dette her er nok så unikt for Stavanger. Det er det, så vi har jo fått i konkurranse nå av Dragebåtfestivalen, så av en eller annen grunn ble plassert en uke før oss, og har sikkert stjålet en del flotedeltakere fra oss. Og det er jo et rent kommersiell tiltak, og vårt er helt humanitært. Og vi gjør alt på vår fritid. Så dere vil komme tilbake til neste år? Ja. Sjøsprøyte er kommet for å bli. Det skal bli en tradisjon i byen, altså. Og vi håper på en skikkelig oppslutning fra byens befolkning. Yeah, come on.
vågen. Slutt å kaste søppel, så slipper du å oppleve at havna vår blir lignende av alt for mange andre, sant? Så skal det behagelig syn. Og der gjenstår det bare å ønske velkommen til sjøsprut nummer 6, som ble avholdt på sensommeren 1993. Unbelievable. Prøv lykken hos Blåsenbob frukt og tobakk, datatippespesialisten i Pedersgade 9. Åpent fra 9 til 18.30, lørdag til 15, søndag fra 12 til 16. Blåsenbob frukt og tobakk, god parkeringsplass. Unbelievable. Stavanger akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Sosenteret på Nytorget. Stavanger akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Sosenteret på Nytorget. Alt til hund, katt, fugl, fisk, hest og smådyr. Besøk også vår avdeling Tropehuset i Kvadrat. Videokorner Verkskada 10, byens beste utvalg i nyheter. Bokstavtilbud kun kroner 19, gjelder alle filmer. Tre filmer i tre dager, kun kroner 50. Videokorner Verkskada 10, byens beste utvalg i nyheter. Åpent til midnatt. Vannberg Maskinservice. Tunge og lette maskiner, akkurat når du trenger det. Vi har et bredt maskinutvalg, både for salg og utleie. Kom innom om vi står til tjeneste med det du trenger til jobben. Vannberg Maskinservice, Haugesunds gate 43. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 km fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76. Enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pickup. Bruktbilutleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss telefon 65 51 76. 65 51 76. Sylvester, butikken for kresne og kvalitetsbevisste kvinner og menn. Lekre sommerklær av rene naturstoffer, signert kjente designere. Med andre ord, stil, eleganse og komfort. Bruk bilbelte. Byen
byens rimeligste videoutleie. Kun kroner 15 per film, også nyheter. Metro, radio og TV, Verksgade 15, nærmeste nabo til Landsbanken. Kun kroner 15 per film. Nå kommer den lange dagen, og dette er en Stavanger-film fra 1953.